Internasjonal kunnskapsrettighetstjenesten, som gjorde kunnskapsdefinering i 2006, har jo konkludert med at de to behandlingsdataene dine er dokumentert og har effekt på kunnskapsdefinering. Så er det selvfølgelig da slik, som det sies her, at det kan være utarbeidet om ikke pasienttyper er dokumentert og har effekt på. Det er en kompliserende faktor. Når det gjelder det andre spørsmålet ditt, som kanskje ikke var et spørsmål, men det mer et ønske, så var jo også det en av de tingene som Helsedirektoratet la frem i sin rapport i 2007, at man er nødt til å komme frem til et gjennomløpig teknisk diagnostisk kriterium, slik at vi kan vite hva vi tar igjen når vi skal diskutere om det. Mm. Og hvilken grad vi har fått det til i Norge, det vet jeg ikke, men det må vi fagmennene gjøre. Det er ikke noe som kan sitte og bestemme i statlig mulighet. Det er fagmennene som må men vil ikke det være en naturlig del av den oppsummeringen som statsråden nå har bedt, eller i februar så sa Anne-Grethe Strøm-Eriksen at hun ville be Helsedirektoratet oppsummere det som finnes om ny kunnskap om utredning, behandling, rehabilitering, pleie og omsorg. Jeg vil samtidig be dem evaluere den nasjonale forskningen og gi en statusrapport om helse- og omsorgstilbudet til pasienter med kronisk utmattelsessyndrom i Norge. Er denne oppsummeringen klar? Nei, men vi er klar. Vi ikke ser veldig mange. Nå da? Nå skal jeg litt av det, så jeg ikke. Det er litt av det. Det er litt av det. Vi snakker nå om på denne siden av sommerferien, snakker med på høsten, snakker med 2011. Vi snakker om 2010. Vi snakker om 2010. Ja, vi kommer. Ok. Så i en sånn oppsummering så ville det jo kanskje være naturlig basert på den kunnskapen dere innhenter, og kanskje komme med et forslag til en felles kriteriesamling da for diagnostisering. Nei, jeg tror ikke vi kan komme med et forslag om det, men vi kan oppsummere de der fallene vi har kommet til at vi gjør med kriterier som skal gjøre til det. Så vi ikke inn og fastsett på kriterier, så må vi gjøre med daten og noen av de fattene som skal gjøre kunnskapsoppsummeringer og skole arbeid. Men det er jo lett å finne ut at dette er en ny lidelse, men det er jo ikke det. Det er kvinnelig også. Så hvorfor er vi så langt bak? Det lurer jeg litt om. Ja, det henger jo litt sammen med at det har vært vanskelig å definere hva det egentlig skal snakke om. Mm. Det er en lyse som virkelig har særlig mye kunnskap og bygget på når det gjelder sykdomsmekanismer og årsaker. Mm. Og da tar det tid. Men Malter, du snakker om at det stemmer ikke det, at vi har nok kunnskap. Vi mangler mye kunnskap, men vi har en del kunnskap. Jeg er både enig og uenig med deg, og vi må bruke den kunnskapen vi har. Når det gjelder diagnostiske kriterier, så er det viktig å skille mellom kriterier som skal brukes til forskning og kriterier som skal brukes til faktisk klinikk. For forskning er det utrolig viktig at man måler slik, slik at vi ser effekten av gjennom den samme pasientgruppen. I praksis, klinisk arbeid med pasienter, så tenker vi annerledes om kriterier. Samtidig så er jeg helt enig med Borg og Bamberten i at vi skal tenke mer strengt. Vi skal ikke utvide dette feltet slik at vi tar med alle som kjenner seg litt etter. Det er ikke det vi snakker om i det hele tatt. Men i et felt hvor det kommer ny kunnskap om årsaksmekanismer nesten hver uke som gir ikke små glimter i dette forskningsbildet, så er det også farlig å låse fast for evig og alltid en forståelse av diagnostiske kriterier. Det gjelder i hele medisinen, det gjelder ikke spesielt for emnet. Diagnostiske kriterier er i endring etter hvert som vi lærer mer om sykdommene. Det er viktig at vi har et dialogisk forhold, det er viktig at vi har en tydelig sammenfallende forståelse på det. Men det er ikke slik at det er noe man finner ut en gang for alle, og dermed er det sikkert. Dette er noe som vi ser etter hvert som vi lærer mer. Så den pågående prosessen, ja. Hele veien, så det vil aldri finnes en enkelt sannhet. Nei, filmen viser jo veldig tydelig at det er en situasjon der enkle svar mangler i høyeste grad. Nå er salen i stigen, da er den. Jeg heter Katrine Gille Kolbjørnsen, og jeg har et spørsmål til Hans Petter Aarseth på Helsedirektoratet. I filmen så viser det seg jo, eller det kommer fram i filmen, at belgiske legen Merler jobber mye for å finne løsningen. Anser helsedirektoratet
Helsedirektoratet hans funn som noe som er vitenskapelig dokumentert og som de ønsker å bevidre utifra? Vi vil forvente at hvis vi skal bygge på det, så må det publiseres i anerkjente vitenskapelige tidsskrifter og være gjenstand for en kvalitetsutvikling av forskningen. Vi kan ikke bygge på resultater som registrerer i forskningspraksis. Får jeg bare kjapt et sikt på deg også? Det har jo kommet mye på ME-pasienter på immunologiske defekter og ting som har publisert over flere år, så det er jo funnet på det. Og det går ikke, de har jo funnet mye av det samme og sikkert på forskningen som vi funnet på det før. Så det kan jo mye som over nå. Bare kjapt et sikt på deg også. Ja, jeg er jo ikke kliniker, men det som jeg har et spørsmål om, eller jeg tenker det, at det er riktig at alle disse pasientene, eller de aller sykeste, har store infeksjoner, så det går an å ta blodforholdene ut av. Du trenger ikke vente på en forskningsprosjekt for å behandle de. Nå er det veldig mange, men nå må vi la salen til noe. Ja, litt av det samme. Solveig Hånes her. Jeg er her med å hoppe noen går. Det har blitt veldig mye bedre at det blander seg i behandling. Og så lurte jeg på det artige fra helsedøsene, som var årsatt litt større. Her står det at vi lærer mer om Leitningsprosess, står det. Og hvorfor er Leitning så interessant for helsedirektoratet når en ikke har forskning på det? Mm-hmm. Ikke det medisinsk behandling, og for eksempel det mer er det er med forskning og medisinsk behandling i over 20 år. Det er lenge for eksperimentell. Det finnes over 5000 fysiologiske og biologiske bevis på at ME er en fysisk sykdom, og det er helt sant. Hvorfor får ikke ledningspasienter og MS og ALS-pasienter LP-tilbud? Og så lurer jeg på, hvorfor står det finnes god behandling? Hva slags behandling er det? Og så vil jeg be om at Norges Farmaforening med LRP i spissen må bli hørt her. Hun vet hva skoene trykker, og det vet at alle. Takk. At vi har sagt at det finnes god behandling, så tror jeg det må plasseres på en utenforstående problem. Det er nesten vi noen gang har sagt. Når vi har sagt at Leitningsprosessen er interessant, så er det fordi at veldig mange pasienter som mener seg å ha ME, faktisk har sagt at dette er utenfor. Da kan vi ikke si at det er utenfor. Vi må jo være interessert i alt som noen som kan hjelpe. Det at vi... Så lenge det er dokumentert? Da, nei, altså vi kan gå for interessert for å dokumentere. Men vi kan ikke sette ut til det for å dokumentere. Men det er mange av disse skolene som gjør interesserte og som vi ønsker å forfølge, men det er ikke det samme som at vi vil finne det. Hvis det var så enkelt at det fantes enkelte blodprøver som man kunne ta, og så komme frem til en diagnose der vi tar en dokumentert god behandling, da hadde vi selvfølgelig vært veldig lurt. Men det er jo slik at hvis det er for godt å være sånn, så er det som regel det. Det det henviser seg her er et nyhetsbrev som kommer til nå, hvor en av temaene, eller for eksempel som er tattet, hva vil lære mer om Leitningsprosess, det er vel det du henviser til. Da er vi inne i en litt annen diskusjon. Da er diskusjonen om det finnes tilbud til pasienter med ME i norsk helsevesen. Svaret på det er ja. Om det er et godt tilbud, det kan vi godt diskutere, men det finnes ikke. Okay. Som jeg sier, så har vi jo ikke noe behandling som er dokumentert. Vi har jo ikke behandlingstilbud, men det er omsorgstilbud, og det er pleietilbud, og det er å ta pasientene på alvor. Det er også tilbud. Det er en god, gammel legeetisk tradisjon at av og til kan man ha noe bedre, og noen ganger kan man mindre. Da